Leksjon 1. Angelsaksiske påvirkninger. Hei Anna, visste du at mange av de vanlige ordene vi bruker for deler av kroppen, tall og dyr faktisk har angelsaksisk opprinnelse? Å, det er veldig interessant. Det skjønte jeg ikke. Kan du gi meg noen eksempler? Absolutt. Ta kroppsdelene, ord som hånd, fot, hode, øye, øre, nese er alle angelsaksiske. Wow, du har rett. Det er så grunnleggende ord, men de har de angelsaksiske røttene. Nøyaktig. Og for tall, ordene 1, 2, 3, 4, 5, de er alle angelsaksiske også. Det er så fascinerende. Jeg har alltid bare trodd det var generiske engelske ord, men de har en dypere historie. Definitivt. Og det samme gjelder mange av våre grunnleggende dyrenavn hund, katt, sau, ku, hest og så videre. Utrolig. Det viser virkelig hvor innflytelsesrike angelsakserne var i utformingen av det engelske språket vi bruker i dag. Absolutt. Disse angelsaksiske ordene er byggesteinene i vårt daglige vokabular. Det er et godt poeng. De utgjør kjernen i språket som vi stoler på daglig. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan disse eldgamle røttene fortsatt er så utbredt, selv århundrer senere. Det er det virkelig. Det får meg til å sette pris på rikdommen og utviklingen til det engelske språket. Definitivt. Det er kult å tenke på hvordan disse ordene har bestått tidens tann. Absolutt. Det er et fascinerende innblikk i opprinnelsen til ordene vi bruker uten engang å innse det. Kunne ikke vært mer enig. Ok, jeg må imponere vennene mine med denne nye angelsaksiske kunnskapen. Haha, ja. Slipp de morsomme faktaene og de språklige tingene. Jeg er sikker på at de vil være like fascinert som meg. Sikkert. Takk for at du pratet om dette, Anna. Det har vært en virkelig opplysende samtale. Min glede. Jeg elsker å dykke inn i språkets historie og utvikling. Det er uendelig fascinerende. Absolutt. Greit, jeg drar for å utforske flere angelsaksiske påvirkninger. Ta deg senere. Leksjon 2. Oppussing av kjøkkenet. Du vet, jeg har tenkt på å skaffe meg noe nytt kjøkkenutstyr. De begynner å bli litt utslitte. Samme her. Jeg har tenkt å friske opp kjøkkenverktøyene og gadgetene mine. Noen spesielle ting du har i tankene? Vel, jeg bruker min spattel og tang mye, så jeg vil gjerne finne noen slitesterke erstatninger av høy kvalitet. Å, bra samtale. Å ha solide, pålitelige matlagingsverktøy gjør en stor forskjell på kjøkkenet. Definitivt. Og jeg har også ønsket å få et fint sett med kniver. De ser bare ikke ut til å holde en kant lenger. Jeg hører deg. Skarpe, vellagde kniver er en absolutt gamesjanger når det kommer til matlaging. Absolutt. Kanskje jeg splurer og får en hel knivblokk, du vet, sånn med de forskjellige bladstørrelsene. Det er en god idé. Et omfattende knivsett ville være så nyttig. Og de kan virkelig heve utseendet til benkeplaten din også. Nøyaktig. Jeg ser for meg denne elegante, moderne knivblokken som vil trekke hele kjøkkenet sammen. Elsker det.
Og du vet, mens vi er i gang, har jeg tenkt på å få et nytt sett med gryter og panne. Å, godt poeng. Oppdatering av kokekaret kan utgjøre en stor forskjell. Noen spesifikke stiler eller materialer du har i tankene? Jeg lener meg mot noen fine rustfritt stål eller keramikkbelagte biter. De er så enkle å rengjøre og holdbare. Utmerkede valg, og de vil se fantastiske ut på kjøkkenet. Dette får meg veldig lyst til å fornye ting. Jeg også. Det kommer til å være så tilfredsstillende å ha et friskt, koordinert sett med høykvalitets kjøkkenverktøy. Absolutt. Jeg kan allerede forestille meg hvor mye mer effektiv og stille kokeplassen min vil være. Samme her. Ok, la oss begynne å lage en liste og planlegge kjøkkenoppgraderingen vår. Dette kommer til å bli kjempebra. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg til å handle og forvandle min kulinæriske arbeidsplass. Dette kommer til å bli kjempebra. Definitivt. Ok, la oss komme til det. Jeg er så klar for å fornye kjøkkenet vårt med stil. Fantastisk, la oss gjøre det. Leksjon 3. Fengslende karakterer. Hei Anna, har du noen gang lest Mark Twains Life on the Mississippi? Karakterene i den boken er så fascinerende, akkurat som de han er kjent for. Nei, jeg har ikke lest den, men jeg er en stor fan av Twains forfatterskap. Karakterene hans ser alltid ut til å hoppe av siden, gjør de ikke? Definitivt. Boken er full av lidelige personligheter som er større enn livet, fra de utspekulerte elvepilotene til de eksentriske byfolkene. Oho, det høres rett ut. Jeg elsker hvordan Twain har denne måten å bringe selv de mest sære, ukonvensjonelle karakterene til live. Nøyaktig. Han har virkelig et talent for å skape disse minneverdige, flerdimensjonale individene som holder med deg. Absolutt. Karakterene hans føles alltid så autentiske, selv når de er litt opprørende eller ukonvensjonelle. Helt. Og måten han vever historiene deres sammen på er bare fengslende. Du får hele denne bildet av forskjellige liv og perspektiver. Jeg kan forestille meg. Det er en av tingene jeg beundrer mest med Twains forfatterskap, hans evne til å male en så rik, strukturert verden. Definitivt. Og karakterene i Life on the Mississippi er intet unntak. Det er bare så mange fascinerende personligheter å oppdage. Jeg er fascinert. Jeg må legge den boken til leselisten. Min Twains karakterdrevne fortellinger er alltid en fryd. Avtalt. Karakterene hans føles så ekte og relatable, selv når de er større enn livet. Det er noe av det som gjør historiene hans så overbevisende. Absolutt. Jeg elsker hvordan han er i stand til å skape disse komplekse, mangefasetterte individene som virkelig driver fortellingen fremover. Nøyaktig. Karakterutviklingen hans er på topp. Greit, nå er jeg enda mer spent på å dykke inn i Life on the Mississippi selv. Samme her. Denne samtalen får meg til å klø etter å oppdage alle de fascinerende personlighetene Twain har flettet inn i den historien. Fantastisk. Og jeg drar til bokhandelen. På tide å gå seg vill i Twains fengslende rollebesetning. Nyte. Jeg gleder meg til å høre alt om de fargerike individene du møter. God lesning.
Vil gjøre det, takk Anna. Ok, eventyr venter. Leksjon 4. Unike hobbyer. Du vet, jeg leste nettopp om alle disse fascinerende menneskene som har virkelig uvanlige hobbyer. Å, det høres spennende ut. Hva slags unike hobbyer lærte du om? Vel, det er noen mennesker som er ivrige samlere som må samle sjeldne mynter, antikke klokker eller vintage leker. Det er så interessant. Jeg kan forestille meg hvor givende det må være å spore opp de unike varene. Definitivt. Og så er det folk som virkelig er interessert i mer praktiske, kreative hobbyer som glassblåsing, keramikkproduksjon eller smedarbeid. Wow, de høres ut som så imponerende og intrikate ferdigheter å utvikle. Jeg beundrer alle som har tålmodighet og dedikasjon til det. Absolutt. Og sluttresultatene er ofte bare fantastiske, disse vakkert utformede, unike stykkene. Jeg kan bare forestille meg. Det må være så tilfredsstillende å skape noe håndgripelig med egne 2 hender. Det har du rett i. Og det er til og med folk som virkelig er interessert i mer uvanlige fysiske aktiviteter som parkour, enhjuling eller konkurrerende jojoing. Enhjuling og konkurransedyktig jojoing. Det er vilt. De krever litt seriøs balanse og koordinering. Ingen spøk. Nivået av ferdigheter og atletikk i disse hobbyene er virkelig bemerkelsesverdig. Jeg er enig. Det viser bare hvor mangfoldige og fantasifulle folks interesser kan være. Nøyaktig. Det er utrolig de unike måtene folk finner på å uttrykke seg selv og forfølge lidenskapene sine. Definitivt. Jeg elsker å lære om denne typen uventede hobbyer. Det utvider virkelig perspektivet ditt. Sikkert. Det gir meg lyst til å prøve noe nytt og gå litt utenfor komfortsonen. Jeg hører deg. Kanskje vi til og med kan utforske en av disse unike hobbyene sammen. Det kan bli et morsomt eventyr. Jeg er så lei meg for det. Ok, la oss begynne i det dugnaden. Hva slags uvanlig hobby skal vi takle? Hva med glasespillåsing? Det virker som om det ville være både utfordrende og utrolig givende. Jeg liker den i den. Ok, la oss se nærmere på glassblåsingskurs i området. Dette kommer til å bli episk. Definitivt. Jeg kan allerede se for meg de vakre, unike stykkene vi skal lage. Dette blir kjempebra. Absolutt. Ok, på tide å omfavne våre indre artister og skitne hendene med litt smeltet glass. Ja. Jeg er så spent. Dette kommer til å bli en så unik og minneverdig opplevelse. La oss gjøre det. Fantastisk, la oss få det til. Ok, glassblåser, her kommer vi. Leksjon 5. Oppfrisking av garderoben. Nøyaktig. La oss nå snakke om å organisere klærne du bestemmer deg for å beholde etter den store klesvasingen. Ja, det er et flott neste skritt. Jeg vil sørge for at alt har et anvist sted slik at garderoben min holder seg ryddig. Definitivt. Start med å dele klærne inn i kategorier, som topper, underbriller, kjoler og Det vil bidra til å skape litt struktur. Bra samtale.
Og innenfor disse kategoriene burde jeg nok sortert videre etter ting som ermelengde, stofftype eller fargepalett. Nøyaktig. På den måten kan du enkelt se hva du har å finne brikke som koordinerer. Det gjør det mye enklere å kle på seg. Absolutt. Jeg tenker også å investere i noen fine arrangører, kanskje noen hyller, skuffer, eller til og med et hengestangsystem. Å, det er gode ideer. Å ha de riktige oppbevaringsløsningene vil holde alt ryddig, tilgjengelig og synlig. Definitivt. Jeg ønsker å kunne se alle alternativene mine på et øyeblikk, i stedet for å ha ting begravd bak i skapet. Helt. Kanskje vi til og med kunne merke de forskjellige delene som bluser, cardigans, yangs. Det gir et ekstra organiseringsnivå. Elsker den ideen. Etikettene vil hjelpe meg med å holde meg superryddig og effektiv når jeg legger bort klesvask eller gjør meg klar. Nøyaktig. Og du kan til og med fargekode ting for å gjøre det enda mer visuelt tiltalende. Å, godt tenkt. Det ville få det til å føles så friskt og tilsiktet. Jeg blir spent bare jeg tenker på det. Jeg også. Ok, la oss lage en handleliste hyller, skillevegger, kanskje noen fine kleshengere. Alt vi trenger for å pusse opp skapet. Høres bra ut. Dette kommer til å være så tilfredsstillende, forvandle garderoben min til en organisert oase. Jeg er enig. Det kommer til å føles så godt å ha alt på sin plass. Ikke mer graving og leting etter antrekk. Nøyaktig. Jeg gleder meg til å kunne gjøre meg klar raskt og enkelt, med et polert, sammenhengende utseende hver gang. Definitivt. Ok, la oss komme til det. På tide å gjøre dette skapet om til et strømlinjeformet, moterikt tilfluktsted. Ja, la oss gjøre det. Jeg er pumpet til å organisere meg og virkelig maksimere potensialet i garderoben min. Kjempebra, dette kommer til å bli kjempebra. Det er et videre til et ryddig, elegant skap. Leksjon 6. Berømmelsens fordeler og fallgruver. Hei Anna, har du noen gang lurt på hvordan det ville være å være berømt, som en filmstjerne eller en kjent musiker? Det er en interessant tanke. Jeg antar at det kan være både fordeler og fallgruver med den typen høyprofilerte livsstil. Nøyaktig. På den ene siden må det være fantastisk å ha så mange beundrende fans og alltid være i søkelyset. Det er sant, men samtidig ser jeg for meg at det kan bli slitsomt å aldri ha noe privatliv eller anonymitet. Godt poeng. Jeg vedder på at det ville være forferdelig å bli gjenkjent overalt hvor du gikk og aldri ha et øyeblikk med fred. Absolutt. Og tenk på presset med å alltid måtte se perfekt ut å være, på, for kameraene. Uff, ja, det ville vært veldig stressende. Jeg antar at en berømt persons liv ikke bare er glitter og glamour, ikke sant? Definitivt ikke. Det er sannsynligvis mange ulemper som gjennomsnittsmennesket ikke engang vurderer. Tenk deg å være en kjent politiker eller verdensleder, du må være så bevokte og forsiktig med hvert ord og hver handling. Herregud, ja. Den intense granskingen og den offentlige kritikken må være utrolig drenerende. Ingen spøk. Det er nesten som du må gi fra deg en stor del av privatlivet ditt og den personlige friheten. Nøyaktig.
Og til og med noen som en berømt kongelig, de er i hovedsak fanget i offentligheten, med hver eneste bevegelse analysert. Hvor du har rett. En prinsesse eller prins føler seg sannsynligvis mer som en fange noen ganger, til tross for alle fordelene. Definitivt. Mangelen på anonymitet og konstant oppmerksomhet ville føles mer som en byrde enn et privilegium. Jeg er enig. Det får meg til å sette pris på de enkle gledene ved å være en vanlig, hverdagslig person som bare kan blande seg inn i mengden. Absolutt. Noen ganger er uklarhet en velsignelse, ikke en forbannelse. Prisen på berømmelse virker utrolig høy. Ingen tvil. Greit, jeg tror jeg nøyer meg med å bare beundre kjendiser langveis fra. Ulempene med den livsstilen er for mye for meg. Haha, samme her. Jeg vil ta min fredelige, lavprofilerte tilværelse hver dag over prøvelsene av berømmelse og formue. Amen til det. Ok, la oss nyte vår salige anonymitet mens vi kan. Leksjon 7. Entreprenørielle drømmer. Du vet, jeg har alltid ønsket å være min egen sjef og starte min egen bedrift. Det er ambisiøst. Hvilken type virksomhet har du drømt om å starte? Vel, jeg har lekt med noen forskjellige ideer, men en som virkelig har vakt min interesse er å åpne en spesialkaffebar. Og, en kaffebar, det høres ut som det kan være en virkelig flott forretningsmulighet. Definitivt. Jeg elsker ideen om å skape et koselig, innbydende sted hvor folk kan komme for å nyte en kopp kaffe av høy kvalitet. Absolutt. Og du kan virkelig gjøre den til din egen, med unike blandinger, håndverksbakverk og en kul, innbydende atmosfære. Nøyaktig. Jeg vil at det skal være mer enn bare en generisk kaffekjede, et ekte nabolagssted med karakter. Jeg elsker den visjonen. Hva slags stemning tenkte du å gå for? Rustikk og hjemmekoselig, eller mer moderne og elegant? Jeg ser for meg en fin balanse, kanskje noen synlige murstein og gjenvunne treelementer, men sammen med ren, moderne design. Det høres ut som det ville skape en veldig fin, sofistikert, men likevel komfortabel atmosfære. Definitivt. Og jeg ønsker å skaffe alle kaffebønnene og bakevarene lokalt, for virkelig å sette søkelyset på samfunnet. Det er en så god idé. Kunder vil sette pris på fokus på kvalitet, ferske råvarer og støtte til lokale bedrifter. Nøyaktig. Jeg tror det vil gjøre opplevelsen så mye mer meningsfull og autentisk. Jeg er enig. Og apropos opplevelsen, hva slags tilleggstjenester eller programmering vurderte du? Vel, jeg vil gjerne ha en koselig lesekrok, kanskje arrangere noen åpne mikrofonkvelder eller på Sislam. Gjør det virkelig til et knutepunkt for den lokale kunsten. Det er genialt. Å dyrke den slags fellesskapsstemning vil være nøkkelen til å få kaffebaren din til å skille seg ut. Definitivt. Jeg vil at det skal være et sted hvor folk føler seg velkommen til å somle, koble sammen og bli inspirert. Jeg kan helt se for meg det. Dette høres ut som det er i ferd med å bli en helt fantastisk liten bedrift. Takk, jeg er så spent på det. Må bare ferdigstille forretningsplanen og begynne å sikre finansiering. Vel, jeg er sikker på at med din lidenskap og visjon, vil du være i stand til å få det til. Jeg gleder meg til å besøke den fantastiske nye kaffebaren din.
Jeg setter pris på oppmuntringen, Anna. Ok på tide å sette denne gründerdrømmen ut i livet. Ja, gå for det. Ønsker deg alt godt med å få denne kaffebaren i gang. Det kommer til å bli utrolig. Takk så mye. Ok, la oss gjøre dette. Leksjon 8. Fordeling av eiendeler rettferdig. Hei Anna, jeg tenkte faktisk på en fordeling på 50-50 for å sikre rettferdig deling av eiendelene våre. Det høres ut som en fornuftig tilnærming. Lik fordeling virker som den mest rettferdige veien å gå. Definitivt. Jeg vil sørge for at alt er delt opp så rettferdig og transparent som mulig. Absolutt. En splittelse på 50-50 tar gjettingen ut av det og sikrer at ingen av oss føler seg mangelfulle. Nøyaktig. Og det er den enkleste og greieste måten å dele våre kombinerte eiendeler på midten. Jeg er enig. Ingen grunn til å henge seg fast i kompliserte forhandlinger eller ujevn oppdeling. Nettopp. En ren, jevn splittelse er den beste måten å opprettholde en ånd av samarbeid og god vilje. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er den mest rettferdige tilnærmingen, uavhengig av detaljene i våre individuelle beholdninger. Definitivt. På den måten går vi hver av oss med nøyaktig halvparten av vår samlede nettoformue og eiendom. Ja, ingen kan påstå at den andre fikk en større del av kaken. En 50-50 deling er den mest rettferdige løsningen. Nøyaktig. Det eliminerer ethvert potensial for uenighet eller harme langs linjen. Helt. Og det skaper en klar presedens for hvordan vi håndterer delingen av eiendeler fremover. Nettopp. Å holde ting enkelt og jevnt fordelt er den beste måten å sikre en jevn, minnelig separasjon. Jeg er helt enig. En 50-50 deling av våre samlede eiendeler er den mest forsiktige og rettferdige veien videre. Fantastisk, jeg er glad vi er på samme side om dette. Det er den beste måten å beskytte begges interesser på. Absolutt. Greit, la oss begynne å dokumentere detaljene slik at vi kan fullføre denne 50-50 eiendelfordelingen. Høres bra ut. Jeg setter pris på at du samarbeider med meg for å håndtere dette på en rettferdig og samarbeidsvillig måte. Selvfølgelig, John. Åpen kommunikasjon og en forpliktelse til rettferdighet er nøkkelen. Ok, la oss komme i gang. Flott, la oss gjøre det. Denne 50-50-planen er veien å gå. Jeg er sikker på at det vil tjene oss begge godt. Leksjon 9. Banebrytende medisinske fremskritt. Du vet, like viktig som pasteurisering var en teknikk kalt immunisering. Å, fortell meg mer. Jeg er alltid fascinert av medisinske fremskritt som har formet moderne helsevesen. Absolutt. Vaksinasjon refererer til prosessen med å gjøre noen resistente eller immune mot en bestemt sykdom. Ja, jeg skjønner. Så det handler om å proaktivt beskytte folk mot skadelige sykdommer, i stedet for bare å behandle dem? Nøyaktig. Den grunnleggende ideen er å introdusere en svekke eller inaktivert form av patogen i kroppen. Interessant. Og dette trigger immunsystemet til å bygge forsvar mot den spesifikke sykdommen,
ikke sant? Nettopp. Ved å utsette kroppen for en håndterbar versjon av et virus eller en bakterie, utvikler den antistoffet for å bekjempe fremtidige infeksjoner. Det er genialt. Det er som å trene immunsystemet til å være klar for potensielle trusler. Absolutt. Vaksinasjon har vært en sang gammel sjanger i historien til folkehelse og sykdomsforebygging. Jeg kan forestille meg. Hva er noen av de viktigste vaksinene eller vaksinasjonsgjennombruddene som skiller seg ut? Vel, en av de mest kjente er koppevaksinen, utviklet av Edvard Jenner på slutten av 1700-tallet. Og ja, koppevaksinen, det var et sentralt øyeblikk for å utrydde den ødeleggende sykdommen, var det ikke? Definitivt. Jenners oppdagelse la grunnlaget for moderne vaksinasjonsprogrammer som har reddet millioner av liv. Det er utrolig. Og jeg vet at andre store gjennombrudd inkluderer ting som poliovaksinen og MMR-vaksinen, ikke sant? Nøyaktig. Poliovaksinen utviklet av Jonas Salk var transformativ i å nesten eliminere den lammende sykdommen. Wow, virkningen av disse medisinske fremskritt er bare svimlende. Vaksinasjon har vært et så avgjørende våpen mot så mange dødelige sykdommer. Ingen tvil. Og forskningen og innovasjonene fortsetter i dag, med nye vaksiner som utvikles hele tiden. Det er så spennende. Vaksinasjon har virkelig vært en av de mest virkningsfulle folkehelseprestasjonene i historien. Absolutt. Det er utrolig å tenke på hvor langt vi har kommet i vår evne til å proaktivt beskytte mennesker mot sykdom. Jeg er enig. Vaksinasjon er et så dyptgående eksempel på hvordan vitenskap og medisin kan forbedre livskvaliteten dramatisk. Definitivt. Greit, jeg føler meg inspirert til å gå og lære mer om den utrolige historien og den fortsatte fremgangen med vaksinasjon. Samme her. Dette har vært en fascinerende samtale. Jeg er spent på å dykke dypere inn i de utrolige fremskrittene innen immunisering. Fantastisk. Greit, la oss fortsette å utforske disse spillendrende gjennombruddene innen medisinsk vitenskap. Leksjon 10. Automatisering av hjemmet vårt. Hei Anna, hvor mange sensorer og kameraer tror du vi trenger for hjemmeautomatiseringsprosjektet vårt? Godt spørsmål. Jeg vil si at det virkelig avhenger av størrelsen på hjemmet vårt og de spesifikke funksjonene vi ønsker å inkludere. Det er et rettferdig poeng. Jeg tenkte at vi i det minste ville ha noen få inngangssensorer, bevegelsesdetektorer og kanskje noen smarte sikkerhetskameraer. Definitivt. Og ikke glem ting som temperatur- og fuktighetssensorer for å kontrollere vaktsystemet. Og riktig, bra samtale. Vi trenger den typen miljøovervåking for å optimalisere energieffektiviteten. Nøyaktig. Og kanskje noen smarte lyssensorer for å oppdage når rom er opptatt og justere belysningen deretter. Utmerket idé. Det vil hjelpe oss å unngå å kaste bort energi, samtidig som vi skaper en komfortabel og praktisk atmosfære. Absolutt. Nøkkelen er å finne den rette balansen mellom sensorer og kameraer for å gi oss full synlighet og kontroll over hjemmet vårt. Helt enig. Vi ønsker omfattende overvåking og automatisering, men ikke så mye at det føles påtrengende, vet du?
Definitivt. Det handler om å finne det søte stedet mellom funksjonalitet og opprettholde personvernet vårt. Definitivt. Kanskje vi starter med det essensielle sikkerhet, klima og belysning, og så bygger vi ut derfra. Høres ut som en plan. Vi kan alltid legge til flere sensorer og kameraer etter hvert som vi identifiserer nye behov eller muligheter. Nøyaktig. Inkrementelle oppgraderinger vil tillate oss å virkelig finne justere systemet over tid. Definitivt. Og jeg er sikker på at teknologien også vil fortsette å bli bedre og mer strømlinjeformet. Ingen tvil. Ok, la oss begynne å lage en liste over kjernekomponentene vi trenger for å få dette hjemmeautomasjonsprosjektet i gang. Høres bra ut. Jeg er glad for å forvandle stedet vårt til et virkelig smart, effektivt og sikkert hjem. Jeg også. Ok, la oss dykke inn og finne ut riktig sensor og kameraoppsett for oss. Fantastisk, la oss gjøre det. Dette kommer til å være en slik hjemsjanger for hverdagen vår. Jeg er enig, det kommer til å bli fantastisk. Ok, hjemmeautomatisering, her kommer vi. Leksjon 11. Tømme luften. Hei Anna, det begynner å bli litt tett her inne. Skal vi åpne et vindu eller skru på viften? Jeg er enig i at luften føles litt gammel. La oss prøve å slå på ventilasjonssystemet først og se om det hjelper. Bra samtale. Å sitte i et tett rom kan være så ubehagelig, spesielt på en varm dag som i dag. Definitivt. Å ha riktig luftstrøm og sirkulasjon er viktig for å opprettholde et behagelig, pustende miljø. Absolutt. Jeg ville hate at vi skulle bli trøtte eller tette i hodet av dårlig ventilasjon. Jeg også. Riktig luftsirkulasjon er nøkkelen for å holde rommet friskt og oppkvikkende. Avtalt. La oss håpe ventilasjonssystemet starter og begynner å flytte den stillestående luften rundt. Ja, krysser fingrene. Luftkvalitet og temperaturkontroll er så avgjørende for produktivitet og velvære. Kunne ikke vært mer enig. Ingenting verre enn å sitte fast i et varmt, fuktig rom, det kan virkelig tappe energien din. Nøyaktig. Riktig ventilasjon bidrar til å opprettholde den riktige balansen mellom temperatur, fuktighet og oksygennivåer. Definitivt. Greit, jeg skal dobbeltsjekke innstillingene på systemet og se om vi kan få litt bedre luftstrøm. Flott idé. Jeg er sikker på at noen få justeringer vil få dette stedet til å føles luftig og forringende på kort tid. Jeg håper det. Der går vi i fansen bare sparke på. Kan du føle det? Mye bedre allerede. Ja, jeg kjenner forskjellen. Luften begynner allerede å føles lettere og mer forfriskende. Glimrende. Krise avverget. Ventilasjonen utgjør virkelig hele forskjellen for å opprettholde et komfortabelt, produktivt miljø. Absolutt. Jeg er glad vi fanget dette tidlig før det ble et problem. Nå kan vi fokusere uten å føle oss tette eller slitne.